disse selger vi jo i et nyttige ting. Sånne bukser spør de etter i dag. Når vi kommer med andre slag, så spør de etter arbeidsbukser. Det er den vi mest. Fine bukser og sånt kjøper vi ikke til meg i dag. Det bor et eget folk blant oss som vi ikke får lære å kjenne. Vi har gjort dem for mye vondt til det gjennom mange hundre år. Vi har plaget, jaget, fengslet og drept. Vi har brukt dem til slavearbeidere. Vi har splittet familier, tatt barn fra foreldre, tatt fruktbarheten fra kvinnene. Vi har laget lover spesielt for dem. Jaget dem fra kommune til kommune med loven i hånd. Fratatt dem arbeidet. Med loven i hånd, nektet dem å bruke språket sitt, mobbet dem fra skolene, nektet dem å være våre naboer. Vi har krevd, bli som oss, først da skal vi tåle dere, for da er ikke dere annerledes. Derfor får du ikke se det gamle livet som begynner om våren, når lengselen etter å reise våkner, når campingvogner og busser lastes opp, og de vender tilbake til det frie livet som generasjoner før dem har levd. Og du får ikke vite om stoltheten som har overlevd, om samhold som fremdeles omfatter både venner og uvenner. Du får ikke medoppleve gleden ved å møtes og være i ett med seg selv, tenne bålet og synge gamle og nye sanger. Så mye har de vært plaget at du knapt vet at de eksisterer, folket som bor midt blant oss. God dag. Har du ventet på meg nå? Venter bestandig på deg, vet du. Har du tenkt å jukse mat nå? Ja, jeg skal jukse deg litt. Ja, det klarer du, vet du. Ja. Det er vel alltid noe det var bruk for her, om litt er så mye, altså. Det var så lite lager nå, så jeg skal snart ta det ut at jeg har kjøpt nytt. Se da, hva det er du har bruk for, bukser? Bukser, ja. Det spør du støtt. Ja, det trenger støtt. Men det ser du så dere på, vet du så. Du får prute. Ja, ja. Du bruker aldri å gi det for lange. Nei, det er klart. Du forlanger dabbot, du vet du. Ja, visst. Dette er som å dumdom jeg deler, vet du. Ja, det er klart. Men jeg er til de dummeste, vet du. Nei, da. Hvor mye tar du for deg, sa? 250. Hæ? Og det renter mye. Her 92, den går. Den er akkurat passe. Ja. Men du kan skjønne og begripe. Jeg kan ikke gi deg det ferdig. Du får slå til litt da, vet du. Å ja, du får deg flæt til 100 kroner. Nei, nei. Du er på selge av buksa og sokker, da, så det er for 250, da får du satt. Nei, du selger for 200. Buksa? Buksa, det altså. Nei, det går ikke. Du skal ikke tjene så fælt. Jo, 235 må jeg ha. Nei, 200 nei, skal du få. Nei, da har jeg slått til 50 kroner på buksa. Det er ikke alle tater som slår til så mye. Ja, det bruker det gå an å prute med, da. Ikke en hel 50, da. Jeg kjenner meg der, skjønner du, men du. Du unner meg det, du. Det, ja. Du skal jo leve, du, vet du. Leve, ja. Leve godt. Du skal leve godt, da, vet du. Ja. Og det gjør du full. Ja, det gjør du. Nå så. Jeg får penger siden, da. Du får lønning. Ja, du får få dem nå, da. Å, ja, dem nå, ja. Det var jo best, da. 200? Ja. Nei, jeg må ha 235. Fikk det å handle? 225 da. Nei, jeg må ha 35. Jeg har ikke det. Ja, jeg kommer om det. Jeg kan ikke bare gjøre det helt rent. Nei, du kan ikke det, synes jeg. Men dette var en nyttig bukse, det. Takk skal du ha. Slutt med helsa. Jeg minns, vi kjørte denne veien her også.
nappet fôr og sånt til hestene da. Og mange søsken til oss. Pappa sa vi var flinke og nappet og sånt da, så vi hadde stort fange når vi skulle liksom slå oss til ro om kvelden med hesten. For vi ville at hesten skulle ha god mat da. Men så mistet vi hestene i 52 da. Ja, hvorfor det? Nei, det ble en lov da, så reisende skulle ikke få lov å ha hester. Det var jo fælt sjokk for de eldre da, som var vant til å ha hest. Det var jo de som frakta pargene våre da. Og pappa solgte jo hester og kjøpte hester og bytte hester. Da. Det var liksom en måte å leve på. Hentet han hadde en og to hester. Så det var veldig tap for dem med mistet dem. Vi yngre brydde oss litt om det. For vi begynte å skaffe oss biler videre av kjørekort. Denne moderne tiden. Ja, ja, pust da. Se her er veldig fine. Disse er fine. Ja, så jeg tar de to, ja. Mamma, hun lærte meg, fordi jeg var med mamma bestandig, ute og handlet. Hvilke råd fikk du av henne da? Ja, jeg fikk det rådet at du må lære deg sånn, for du kan bli gift selv en gang og få barn og familie. Og da bør du lære deg at du kan brødfø deg, svarte hun meg. Og så henne var jeg veldig knyttet til. Ble det noen skolegang på deg? Aldri. Kunne si det til mamma at, mamma, fikk du lov å ligge over i dag? Ja. Det gjorde hun. Da bodde vi i Bryggesjue da. Og da var det en skole rett ned der. Og så gikk jeg rett ned på skolegården. Så sto jeg der og ventet der med gjerdet. Til alle ungene kom ut da. Så når jeg fikk tak på læreren eller lærerinna, så spurte jeg. Kan jeg få lov å bli med inn og lære å lese og skrive? Ja, det skal du få sånn. Men det var jo ikke alltid du fikk liksom lov til det heller da. Når du ikke hørte skolen til. Men det ble ikke mange dagene av det? Neida. Det var en dag det. Så måtte vi reise igjen. Vi gruvde oss for hver vinter, men vi ikke hadde noe fast bohag her. Og etter alle stander ville ha tatere til å slåss etter ro. De ville være snille med dem, men de ville ikke at de skulle bosette seg i bygda mange da. Og så, når vi skulle kjøre lange strekninger, så brukte pappa pakken ned oss i høyet. Og så laget han hestteppe over oss da, de var veldig redde for at vi skulle fryse. Men vi holdt oss varme, vi somnet og hadde det så godt der. Så dere frøs ikke? Det hendte vel, vi ble kald da, men vi somnet sånn, og pappa spurte fryserne. Ja, kunne vi si da, sløpte han til oss, og vi fikk springe oss varm. Men så var det da at vi var vant til da, det var verre liksom, at vi var vant til å bo i hus, og så plutselig kom vi en sånn slag, da tror jeg det var verre. Ønsket du at dere skulle bli bofaste da du var liten og reiste fra sted til sted? Å ja. Mamma ønsket seg bestandig å ha en plass for å skjøte de hun skulle. Men det var liksom ikke godt å få tak på. Det var helt håpløst. Hvorfor var det så håpløst? Ja, det er det jeg grunner på. Hun ville ikke ha at vi skulle slå oss til ro. Hvem ville ikke det? Bygda. Hun nekta oss. Om vi kunne nevne å kjøpe liksom, en jordbit eller noe sånt. Å nei. Måtte kjøre liksom, dit vi tilhørte, og vi tilhørte jo ingen sted. Taterplagen, heter i avisene. Hvorfor ser vi ikke til å bli kvitt pakke, ble det spurt. Bør omstreife livet forbys ved lov?
Det er senvinter 1947. Anna Johansens førstefødte baby har fått lungebetennelse. De prøver å komme i hus, men dørene er stengte. Presten er siste utvei. De hadde et veldig sånn stort hus som stod tomt. Så snakket jeg med han, men det var jo helt borti natt. Det gikk jo ikke an å snakke med han. For han likte ikke det. Hva svarte han da? Nei, han svarte bare det at de har ikke noe hus. Men da kom vi inn i en sagbrakke, og det var jo veldig kaldt der. Så, men vi fant jo ved, og vi gjorde varme der og alt da. Så, og så hadde jeg jo fått penicillintabletter til ungen, men de hjalp ikke. Og så var det jo, fikk vi ikke lov å være lenger i den brakka heller. Noe mer eller natta over. Men da var jo ungen død om morgenen. Så da måtte vi jo bare få tak på en kiste og vaske nå. Men det var en hard tilstand. Det må jeg si. Den glemmer jeg aldri. Når vi gikk over isen med den kjelken. Og som den kista med ungen i. Ja da. Og jeg var i nabohuset borte med den brakka og spurte om noen kunne hjelpe meg til å, for jeg sa bare, jeg har ikke mot seg til å vaske og stelle mitt eget barn som er død. Nei, det ville de ikke. Så da måtte vi bare gjøre det selv. Så kjørte vi og måtte vi dra kjelken over til kjerka da. For det var jo is. Og så der ligger han begravd. Ja. Så han fikk da i hvert fall komme av jorden. Ja. For din synd og din skam har han lidet. Denne platsen på korset var din. Imot dødsrikets porter han skrider i. For å føre til himlen deg inn. Alt er rede, se forhenger revnet. Da på korset han åndede ut. Vei til tronen i himlen han banet. Så at din sjel har full adgang til Gud. For din synd og din skam har han lidet. Denne platsen på korset var din. Imot dødsrikets porter han skrider. For å føre til himmelen. Kjære Herre Jesus, vi priser deg. Takk at vi skal få lov å ha dette stevnet, Jesus. Vi vil vende tilbake og gi deg æren for det. Det er du som har fått dette i stand, Herre. At alle disse kjære brødre og søstre som kommer nå og bør gjester oss fra de forskjellige land. Herre, vi vet at man har hatt en tung vei å gå, akkurat som vi har hatt her hjemme i Norge. Vi har vært undertrykt og kaldt og genert, og folken låste dørene når vi kom. Kjære Herre Jesus, hva har du lov til å gjøre, Herre? Ja, takk for lov. Kjære Herre Jesus, kjære omtrent som hele veggen er ute. Vi priser deg, Jesus. Du er ikke redd for høne lenger. Du er ikke redd for stabbure sitt lenger. Nei, Jesus, nå har du kommet og tatt frykten vekk. Og nå har vi lov, Jesus, å prise deg, Herre, for at det er du som har gjort det. Og all ære skal du ha, Jesus, for at du frelser oss som er langs veiene, Jesus. En gang utvandret de fra India, sies det. Siden vandret de gjennom Europa, helt nord til Skandinavia. Alltid på reise med nyttige handelsvarer og tjenester. Fri til å dra videre når de ville, men aldri fri til å slå seg ned. Ofte forvist av prest og fylt og menigmann, men med en bemerkelsesverdig evne til å overleve på begge sider av loven. For ca. 100 år siden ble norsk misjon blant hjemløse, omstreifemisjonen, startet. I første nummer av bladet, Fra landeveien, beskriver de den nye misjonsmarken.
det vesle omstreifefolket på noen få tusen sjeler. Et hedningefolk i samme forstand som zuluer og madagassere og santaler og kinesere og andre folk for hvem kristendommen ikke er forkynt. Og det innen den norske kirke, midt iblant oss, langs landeveien, ved stranden, oppover dalene, tiggene, stjelene, nedsunkne i drukkenskap, usedelighet, forkomne til sjel og legeme. Et sådan folk er omstreiferfolket. Målet var å få slutt på omstreiferuvesenet. Det viktigste virkemidlet ble å ta barna fra familiene. Sogneprest Jakob Valnum, omstreifermisjons grunnlegger, skrev: «Få barna i barnehjem mens de er små, og slipp dem ikke løs før de har blitt fastet i deres karakter.» Omstreifermisjonen fikk bred støtte i det norske samfunnet. Staten betalte misjonens arbeid og ga misjonen ansvaret for barna som ble tatt. Slik ble misjonens generalsekretær verge for mer enn 1500 omstreifebarn før misjonen ble nedlagt for noen få år siden. Misjonens omstreifeprotokoller viser hvilket livsløp de ventet for en som var født av reisende folk. Omstreifemisjonen åpnet til sammen 6 barnehjem for barna reisende. Barna ble hentet til barnehjemmene i tett samarbeid med politi og vergeråd. Ofte ba misjonen politi om å hente barnet, deretter ba de vergerådet laget passende vedtak. Barnehjem sto klar. Svanviken arbeidskoloni på Nordmøre. Her bygget misjonen småhus, der omstreiferfamilier kunne bo en periode for å lære å bli fastboende. De måtte underskrive kontrakt om å bo der og arbeide på gården et visst antall år. 5 år på det meste. Avbrøt de oppholdet og begynte å reise igjen, overtok misjonen barna ifølge kontrakten. Misjonen beholdt barna og satte dem bort i pleiehjem til de var myndige. All kontakt mellom barna og deres egen familie ble brutt. Misjonen fortsatte arbeidet helt fram til 1988. Fremdeles leter mange barna reisende etter egne røtter. Arkivet etter Norsk misjon blant hjemløse ligger i Riksarkivets kjeller. Boksene og mappene inneholder nøkkelen til fortiden for mange reisende. Arkivet er stengt for innsyn fra offentligheten i 80 år, men de som har hatt med misjonen å gjøre, kan få kopi av papirene om seg selv og sine foreldre. Min mor hadde vært ute på en liten handelstur med noen blonder og noen småtter som vi reisende drev med den gangen, da. Eller de voksne og ikke jeg. Og hvordan dette hadde skjedd, det har jeg bare utsagn fra min mor om. At når hun hadde da vært inne i et hus, så sto det en bil utenfor. Og det viste seg å være da det vergerådet her i Ullensaker. Og de sa for så vidt ingen verdens tingen. De tok bare ungene og sparket denne barnevognen ned i grøften, og hun ble stående igjen der. Og ungene, det var deg? Det var meg og en søster av meg som ble tatt. Og den første som da skjedde etter at barnevernet hadde tatt henne, når hun var 4 år, så ble hun da satt på et gamlehjem i Ullensaker. Og hvor lenge jeg var der, det kan jeg heller ikke huske. Men så ble jeg da bortsatt hos en familie på Sand i Ullensaker. Og Ullensaker kommune, det var jo noe som var noe av det mest beryktede, når det gjaldt da de kalte for fattigbarn og loffere og tate. Så var det da noen muligheter der, slik så reiste jo da dette barnevernet rundt omkring om dag og natt, for så vidt. Og tok de barna da som nærmest kan betegnes som de var vergeløse og uten lov og rett. Hei, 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 sa jeg for en riktig jubel. Ja, det går fint med på det, så fort!
Gårdbrukere tok vergerådsunger i forpleining, som det het. De fikk betalt en viss sum for hver enkelt unge. Essa! Kan du lade deg? Jeg kan ikke lade seg på gården min. Ordningen var lett å utnytte, og mange barn ble gående i skjult slavarbeid, uten mulighet til å klage. Retten til å gå fikk de først når de var myndige. Du, Kalle. I Jesu navn går vi til bord. Spiser vi ikke på ditt ord. Det er Gud til lære oss i gang, så får vi mat i Jesu navn. Vær så god. Carl Wilhelm Johansen ble bortsatt på denne gården da han var 4 år. Stort sett så husker jeg at det var jo nok så mye arbeid da. Det var jo en stor eiendom, jeg vet ikke hvor stor, men det var så, jeg gikk på poteter og gulrøtter og kål og forskjellige slike ting. Hvordan husker du at du ble klar over at det var forskjell på reisende og de fastboende, de andre? Jo, det hadde vi jo naboer da. De hadde jo da en tendens til å klage på dette hittebarnet, det som var bortsatt der. Så hvis det var noe som var gjort da, eller blitt bort en ting eller noe slikt noe, så var det jo selvsagt den tatergutten som var bortsatt som hadde gjort det. Carl Wilhelm ble oppsagt fra forpleining da han var 10. Pleiemora skrev til misjonen. Da han var 4 hadde han lært å røke. Han er glad i sterke drikker. Det forsvant penger. Vi fikk klager fra skolen og naboer. Veien videre gikk til Elstad barnehjem den første krigsvinteren. Dette så ut som det skulle være en trivelig plass med stor bondegård, og det var mange kuer, griser og hester og så videre. Så det husker jeg godt. Hvordan ble oppholdet her? Oppholdet her, det var at vi skulle lære oss til å bli kvislings undersåtter på et eller annet slags vis da. Ja, hvordan det? Så da fikk vi utlevert slike solmerker som da de hadde som tegn av de som var nazister. Og bestyreren her var jo en av de stornazistene i bygda. Ungene her ble jo oppdratt da i kvislings ja, hva skal man si da? I kvislings oppdragelse, om man vil det på den måten. Og at vi som da var av en taterslekt, så måtte vi innordne oss inn under det at vi var jo av en lavere rase og menneske. Det var det eneste vi ble lært opp til her på det hjemmet. Her var ikke hverken skolegang eller noen verdens ting. Boka Rasehygiene av Jon Alfred Mjøen kom i 1914. Rasehygiene var allment akseptert i samtiden. Mjøen var medlem i den permanente internasjonale komité for rasehygiene. De påsto at raseblanding ga bastarder, mindreverdige mennesker med arvelige feil og mangler, fysisk, mentalt og sosialt. Tatere var et eksempel på bastarder ifølge Mjøen. Oppgaven ble å hindre de lave rasers formering ved for eksempel sterilisering eller internering. Psykiater Johan Scharfenberg kaller det slektshygiene. Han vil ha en steriliseringslov som gir adgang til å bruke sterilisering for å bli kvitt, blant annet det han kaller omstreiferonde. Avisene deltok i kampanjen. Bør omstreiferne steriliseres, blir misjonen spurt. Generalsekretær Carlsen gir etter. Han svarer. Den eneste måte hvorpå man kan hjelpe de ulykkelige slekter, er å hindre slektens fortsettelse. Kanskje ved sterilisering. Steriliseringsloven kom i 1934, og misjonen brukte loven. Maja er i forpleining i en bygd der anleggsarbeidere skal komme og bygge jernbanetunneler. Hun er 15 år, intelligenstestet til å være undermåler. Pleiemora ber misjonen søke om sterilisering. Hun skriver. Jentas rette element er vill og vettløs erotikk. Et sterkt og yppig hunndyr som Maja kan bringe et hav av elendighet innover seg og samfunnet. Maja ble sterilisert. Til henne sa de det var blindtarmen.
Det var flere som Maja. Hvor mange? Svaret er gjemt i Omstreifemisjonens arkiver. Hva betydde det for deg at du ble fratatt tre barn som ganske ung? Det var hardt, det. Det har vært en nervepress i alle år. Det må jeg si. For det, jeg tror det er nesten verre å ha barn borte sånn, ja. Og vite at de lengter etter foreldre, altså. Ikke får tak på dem og ikke får noe tilbud. Det var verre enn tyskertida, synes jeg, altså. Det var her det skjedde. Først ble tvillingene på 2,5 måneder tatt. Nå er Sofie Johansen tilbake med datteren hun mistet her en sommerdag i 1955. Det hadde vært krangel i familien da lensmannen kom. Ja, vi ventet på Edvin da, for han skulle være jo borte og handle da. Og så hadde vi vel fått beskjed at vi skulle bli jaget herifra, for det var jo flere som lå her. Men vi kunne jo ikke reise fra Edvin skulle komme da, for vi hadde jo bil, ja, og Edvin da. Det var mannen din? Det var mannen min, ja. Og i stedet da, ut på eftan sånn, så kom lensmann Tufte og en mann til. Også et kvinnfolk. Og kom da på en fin måte og sa de måtte bare ta barna. Ja, hva sa de til deg da? At jeg hadde gått og hvile litt. Jeg så ikke så sliten ut da. Og hadde vel fått greie på at vi hadde hatt mye kjøtt og trist da. Så hun mente at det kunne bare være bra for meg og barna å hvile litt. Og så da ble jeg lovet at jeg skulle få igjen dem. Men de tog det ikke på en sånn måte at vi kommer og tar dem for at vi gjør det. Men for å hjelpe deg, mente de da liksom. De kom så smigrette fram. Og da skrev jeg bare under det. For jeg stolet på det at jeg skulle få igjen dem da. Jeg skaffet meg hus og slo meg til ro, og det fikk jeg aldri. Men hva gjorde dere da ungene ikke kom tilbake? Ja, vi skrev og skrev. Vi tigde og ba til Bjørnstad, hovedkontoret. Og fikk aldri et skikkelig svar. Misjonen unnlot å svare på brevene fra Sofie og Edvin. De brøt systematisk kontakten mellom foreldre og barn. Tvillingene ble plassert på barnehjem langt vekk fra familien. Det var ensomt, og vi følte oss forlatt. Men heldigvis hadde jeg jo tvillingbror med meg der. Og vi støttet og hjelpte hverandre så godt vi kunne. Ja, det var streng disiplin, og det var juling for minste forseelse. Og ja, vi gjorde jo støtt noe galt. Når det gjaldt kjærlighet, så var det jo folk som jobbet der, så vi visste brødde seg om oss. De hadde ikke lov det til å ta oss på fang og gi oss en klem. Og når vi kom ut av det barnehjemmet, og kom i fosterhjem, og så at alle vennene rundt oss i nabolaget og på skolen, alle klassekammeraterne, hadde mor og far. Så var det, da begynte spørsmålene å komme om våre foreldre. Og hvordan det kunne ha seg at vår mor og far ikke kunne ha oss. Hvor lang tid gikk det før du fikk vite at din mor og far hadde skrevet brev etter brev for å få dere tilbake? Ja, det er ikke lenge siden. Det er et par år siden, da gikk jeg i Riksarkivet, fikk utlevert alle mine papirer, og da fant jeg brevene som de hadde skrevet til Norsk Misjon. Hvilket inntrykk gjorde det på deg? Det gjorde sterkt inntrykk på meg det. Jeg måtte danne meg et nytt inntrykk av dem. Da så jeg at det var mye kjærlighet og mye lengsel i de brevene, og at det var ikke sånn som jeg hadde trodd. Så jeg synes forferdelig synd på dem. Og jeg hadde så vondt av dem at jeg grein mye. Og, ja, måtte bearbeide det. Ja. Hvordan hadde du trodd at det var? Nei, jeg trodde at de hadde et fjernt forhold til oss. Jeg. For det hadde vi alltid hørt. Og at vi var gitt vekk og vanskelig. De hadde problemer med å ta hånd om oss, og det kom andre nye unger inn i bildet, og de hadde liksom nok med det, at vi var ute av bildet, at det var et fjernt forhold. Jeg trodde egentlig at ingen brydde seg om oss med da. Hva har det gitt deg å treffe igjen familien din? Nei, det har gitt meg mye det.
det har gitt meg, etter disse årene, så har jeg, føler jeg at jeg har mange søsken. Jeg har en ekstra mor. Jeg har to mødre i dag. Så det, i dag er det kjekt. Både for oss, og for deg, og også for adoptivfamilien vår. Har du klart å få igjen noe av den kjærligheten du ikke fikk som lite barn? Ja, mye. Og det var, også var voldsomt overveldende. Når jeg var i Sjøsofie første gangen og lå der i flere netter, og kunne oppleve når jeg kom i det hjemmet, at vi hadde hørt til dere med alltid. Det var en del av familien dere med. Vi hadde like stor tilhørighet til dere med som alle de andre hadde. Det var så overveldende. Å kunne ta imot kjærlighet uten at det ble krevet noe tilbake. Etterlysning. Sofie Fredrikke Johansen, født 7.12.1934, uten fast bopel, tynn, smalt ansikt, dårlige tenner. Hun reiser sammen med sine foreldre og bror. Hun har med seg sin sønn, Frans Wilhelm Edvin, født 20.12.1952. Barnevernsnemnda på det sted hun blir påtruffet skal ta hånd om gutten. Anbringelse er ordnet. 2. september 1955 ble Frans tatt i skoger utenfor Drammen. Da var jeg borte. Jeg gikk i husen og handlet. Jeg og pappa og mamma skulle være barnepike på han. Og da var han borte når jeg kom, og mamma satt og gråt i teltet. Og faren min og broren min da hadde blitt arrestert. For de ble jo uvenner, for det var broren min som hadde oppgitt at det var Frans. De gikk, som var på bakken, for han var redd for at sine barn skulle bli tatt. For han hadde trua med det han ammen i Drammen, at hvis ikke de tilstod at det var Frans da, som var på bakken, så kom, skulle han gå og ta en telefon. Og hvis den, de ljøg da, da skulle han arrestere alle barna. Og da gikk min bror opp og sa at det var Frans som var på bakken, og da kom de tilbake bare og tog en. Og da var det gråt og leven på ungen når de tog henne, og det var jo fælt for faren min. Så de ble jo sint på broren min og slo han. Og så kom politiet og arresterte dem igjen. Når jeg kom igjen, så satt mamma og gråt i teltet. Det var mye folk som stod der når jeg kom. Det var grusomt å komme dit. Ble du kontaktet før eller etter? Nei. Jeg var jo helt ifra meg. Jeg grevde svart jord, holdt jeg på seg. Vart det helt ødelagt. Ble du noen gang innkalt til noe møte i barnevernsnemnda? Nei. Ikke et helt år som ikke jeg fikk veta for Frans var han. Kan du beskrive da du kom hit for å besøke Frans første gangen etter at han var tatt? Det gjør så vondt. Jeg husker jeg grudde meg for å gå ned. Vi hadde pratet litt med en på telefonen. Jeg grudde meg, da kom han syngende. Mot meg så kjente stemmen hans på lang vei. Hadde meg så flere stemmer. Jeg tålte liksom ikke å gråte her. Jeg kjente seg ødelagt så mye bare for han og meg selv. Så jeg hadde sånne problemer at det var. For aldri flere. Det er noe som ligger der hele tiden. Nei, jeg husker vel besøk. Det første, ikke sant? Hvordan var det fra din side? Nei, jeg var vel sky og redd da, jeg tror. Ja. For da, når du var her da, så liksom... Ja, da... Det var jo så mange historier, men du sa jo til unga at foreldre ikke ville ha dem og alt mulig sånt da. Jeg tror det var derfor vi var her. Var det snakk om at du skulle få komme tilbake til familien din noen gang? Foreldrene mine maste jo på det, på da misjon, og selv så maste jo jeg også da, om å få flytte, og de halvveis liksom lovte at ja, går det bra på skolen, nå går det sånn, så skal vi se på det. Og dette varte og rakk, og til slutt så ga jeg opp alt, ja. Da ble det litt vanskelig på skolen. Ikke så rent lite heller, kanskje. Jeg skofta jo en del da, og rømte en gang iblant. Og så... En gang jeg kom igjen fra ferie, så
begynte jeg å mase igjen samme dagen, om når tid jeg skulle få flytte hjem. Og da sa hun bestyrerinna bare at det har blitt forandring i planene. Du skal til et sted som heter Rosta ungdomshjem. Og det hadde jeg jo hørt så mye om. Og det var jo et hjem for ungdomskriminelle, da. Og det kriminelle vi hadde gjort her, det var å skofte skolen og litt epleslang og sånne saker som alle gjør. Hva lærte du utover gårdsarbeid? Jeg lærte overhodet ingen verdens ting. Det eneste vi lærte her, det var å slåss. For det var jo tross alt 120 stykker av oss. Og det var ingen som var enige om noen verdens ting. Så det eneste jeg lærte, det var å slåss for å ta igjen for meg selv. Vi måtte ligge på knær og luke enten kålabi, tunnips og så videre. Og mens jeg hadde luket meg ned og frem til forstanderboligen, så fikk jeg da noe over meg som var veldig vanskelig å forklare. Men det kom over meg at hvem er jeg? Og hvem er jeg er født ut av? For at jeg må jo være født jeg som andre, for jeg så til bestyreren. Han hadde jo 3 barn og en familie. Og dette det kom så hardt innover meg så at jeg ble nærmest lammet. Og da kommer bestyreren, og han spurte meg, hvorfor arbeider du ikke? Men som sagt så var jeg så lammet, så jeg kunne ikke svare på det. Hva skjedde da? Da skjedde det at jeg ble dratt etter armene inn på det vi kalte for biblioteket. Og der bestemte han at jeg skulle ha 15 slag av det riset som sto i den stamp med vann. Jeg ble slått sånn så at jeg må si da at jeg var nærmest bevisstløs. Og da hadde de en celle oppe en av sovesalene med gitter foran. Og når jeg kom til meg selv så lå jeg da der. Og der ble du da værende til at du kunne bli slik så du kunne vise deg for andre mennesker igjen. Når var det du begynte å grave fram din egen historie? Min egen historie, den begynte med da jeg fant igjen min mor i 1946. Og da fikk jeg jo hennes versjon, hva hun hadde opplevd. Og hun hadde jo måttet nærmest gått igjennom det samme som meg. For hun ble jo tatt fra sine foreldre. Det var jo 6 barn av de også. Og når man begynte å bli kjent med slekt og venner og så videre, så visste jeg det at de hadde nærmest gått igjennom alt dette som det jeg hadde gått igjennom. Og jeg har jo opplevd det at det hatet som vi ble banket inn i, og aldri møtte noen forståelse, så måtte det bli et eller annet slags utbrudd. For jeg hadde jo da nærmere enn 16 år under dette barnevernet. Og efter den tiden så viser det seg det at det ble jo nærmere 15 år i fengselsvesenet. Og der ble man jo da karakterisert som nærmest som en samfunnsfiende nummer 1. Og eventuelt da med disse berømmelige mange fullt utviklede skjellsemner, psykopat og så videre. Det var jo noe som var liksom standarduttrykkene den gangen, utifra det at den ble betegnet som taterreisens og så videre. Noen kom aldri ut av institusjonene. Noen fikk aldri leve. Anne er 17. Hun har bakgrunn i barnehjem, fosterhjem og skolehjem før hun ble tvangsinnlagt på Gaustad. Hun var vilter og guttegal og oppsetse hete. En mager, hengslete pike med utpreget rampete vesen. Ifølge journalen var hun ikke psykotisk, men viste liten vilje til tilpasning og manglende evne til å underordne seg autoriteter. Jeg er ikke gal, sier hun. Det føler jeg selv det. Men jeg har vært ute for så mye vondt og så mange slemme mennesker. Hun intelligenstestes etter mye protest. Ifølge testen er hun undermåler. Hun kastreres. Hun fortsetter å bråke og protestere. Hun rømmer og hentes tilbake. Hun erklæres sinnssyk og lobotomeres. Hulda ble overført fra fengsel til Gaustad. Hun gjør opprør og lobotomeres. Fortsetter å bråke, lobotomeres på nytt. Hun dør umiddelbart etter inngrepet av blødninger.
Kanskje endte hun i graven til Gaustad sykehus. Hvor mange som døde. Hvor mange som aldri fikk leve fordi de var av reisende folk. Ingen kjenner svarene ennå. Er halvparten av de som er her av reisende folk, så er det vel det som er toppen. Det er mange av vårt folk som enda ikke har tørt å komme hit. Er litt grann, har litt grann problemer enda med å være reisende, være tater. Men jeg tror at vi skal gjøre som Jesus gjorde. Dette vonde ordet, Nazarer. Det var liksom noe simpelt, noe fælt ved det. Så tok han det, og så kalte han seg Nazarer. Så gjorde noe godt ut av det vonde. Og det gjør vi nå i dag. Vi reiser oss opp en hel flokk. Vi reiser ned, og så vil vi gjøre noe. Vise mot oss at vi er et folk. Seigneur Jésus, oh, tu bénis ma vieille sœur qui a besoin de toi, Seigneur Jésus. Tu la remplis, Seigneur. Søsvar, hvor storlek bruker du? 56. Det 56, ja. Vi skal ha for disse her. Det 250, men det noen som har prutet, Søsvar. Ja, vi må prute i her da. Ja, det vet du. Så får jeg ikke handle en annen gang. Nei. Skal du ha det? Mange bruker en islendinger. Ja, nei. Jo, den har passet den, 56. Ja. Det var et eller annet som passer. Det var så lite utvalg i dag, men bukser er nyttig. Ja, det er fint. Ja. Vart handel da? Ja, det var det. Ja. Da sier vi 200 da. Nei, jeg må ha 250. Jeg har slått det mye nå. 250 på bukser, for det var en oppe i Brandvold, gamle postmann der. Han bruter støtt, han. Ja, det ja. Ja, han er koselig, han bruker å handle med meg støtt. Ja. Takk skal du ha. Takk for at du har slitet med helse. Jo, takk for det. Ja. Får prøve å ha mer utvalg neste gang. Ja, du får ha det. Ja. Ha det godt.